Det var på et lite kontor inn på landet. Et firma som ledde kontorlokaler i første etasjen, og huseieren bodde da i andre etasjen. Og det var sekretæren på kontoret som hadde som oppgave å betale husleia hver måned. Så hun gikk da opp trappen og betalte husleia. Det var i den tiden det var så veldig korte skjørt. Sånn mett på låret omtrent. Så hun frøs nå på lårene og hun gikk i de kalde gangene. Så hun kom inn på kontoret igjen, så stilte hun seg med en fot på hver side en sånn strålån som stod på gulvet. Og så så sjefen på henne, og så sa han, kan du fortelle meg hva det er du holder på med? Jo, sa hun. Jeg har nå vært oppe og betalt husleia, og nå står jeg og tørker kvitteringer. Ja.